President, i går kunne utenriksministeren fortelle at i morgen er dagen hvor utvalget skal presenteres. Jeg har jo tidligere spurt utenriksministeren om hva som mer nøyaktig skal være mandatet til utvalget. Da svarte utenriksministeren her i salen at hun ikke var vant til at dette var gjenstand for inkvisisjon i Stortinget, men vi er kanskje kommet noe nærmere å lande mandatet nå, selv om det jo etter sigende har vært en månedslang dragkamp mellom Støre og Vedum om hva som skal være mandatet, eller kanskje mer presist, hva som ikke skal utredes. Kan utenriksministeren garantere at utredningen ikke vil gå inn på å utrede løsere tilknytning til EU enn vi har i dag, og eventuelt en oppsigelse av EØS-avtalen? Utenriksminister Huitfeldt. President, det er ikke sånn at det har vært dragkamper om dette mandatet. Det har vært en god dialog, og det blir overhodet ikke forsinket heller. Så det kommer å bli presentert i morgen. Jeg kommer ikke til å lese opp mandatet før det går i kongen i statsråd. Det er også ganske vanlig, og så var vanlig i den forrige regjeringen. Og derfor så kommer ikke jeg på generelt grunnlag til å utelukke det ene eller det andre. Det må man nesten vente på til utredningen kommer. Men det som er helt grunnleggende, og dette vet jo Eriksen Søreide utmerket godt, det er at EØS-avtalen ligger til grunn for denne regjeringsplattformen. På samme måte som det gjorde de første forrige 8 årene vi styrte. Så at hun ønsker oss så tvil om dette, det mener jeg det er ingen, absolutt ingen grunnlag for. Søreide? Ja, president, det er vel med respekt om ikke jeg som sår tvil om dette, for hvis det er sånn at EØS-avtalen ligger til grunn, så burde det jo være en smal sak for regjeringen å si at det er faktisk ikke sånn at vi skal utrede en løsere tilknytning til EU, eller at EØS-avtalen på noen måte er i fare eller står på spill. Og jeg registrerer jo at utenriksministeren sier at det verken har vært dragkamp eller forsinkelse, men en god dialog. Vi har jo nå hørt om og ventet på dette utvalget og sammensetningen av det i flere måneder. Det skulle jo komme like over jul, men nå er vi altså i mai. Men president, mitt andre spørsmål dreier seg om finansministeren. Han var jo ute i Dagbladet 29. mars og sa at EU har blitt mindre viktig. Deler utenriksministeren finansministerens vurdering av EUs viktighet? Utenriksminister Huitfeldt. President, det spør seg på hvilke områder du da viser til. Altså når det gjelder vaksinesamarbeid, så var EØS-avtalen veldig viktig for Norge. Når det gjelder forsvars- og sikkerhetspolitikken, så er det vel en realitet at de midlene som brukes av NATO-land til forsvar, det er en mindre andel til EU etter at Storbritannia gikk ut av NATO. Og når vi nå skal kanalisere penger inn i et fond til våpenhjelp til Ukraina, så gjør vi det i samarbeid med Storbritannia. Så det kommer alt an på hvilket område du da henviser til.